det å møsse en unge jo en hver foreldre sitt mareritt. Det finnes egentlig ingenting som kan gjøre livet verdt å leve. Jeg kommer aldri til å være glad igjen. Så det første året, i hvert fall, så det sånn at du tenker at nå skal jeg være trist resten av livet, på en måte. Det skal være vondt. Men det må jeg bare si i dag, at det ikke bare det. Ja, når du mister et barn, så blir jo aldri sorgen borte, men etter hver som tiden går, så blir det jo enklere å leve med det. Det i hvert fall den erfaringen jeg har gjort. Hva som gjorde livet mitt enklere? Ja, det et godt spørsmål. All den varmen og litt sånn konkrete omsorgen som vi opplevde fra folk rundt oss. Hva det som gjør at man kan gå videre, på en måte? Og en av dem var de personene som tørte å snakke med meg etterpå. Jeg husker vi hadde fått vite diagnosen. Vi hadde fått vite at vi hadde et alvorlig sykt barn. Og vi tenkte at hvordan skal vi klare å bære dette her? Så kommer vi hjem, og så kommer datteren vår som var da syk. Kom hjem fra skolen. Vi tenkte jo også det at vi kommer ikke til å klare å se igjen, for da at hun var annerledes. Men hun var ikke annerledes. Nei. Hun kom hjem, hun kvitret, hun var glad. Hei, mamma og pappa, hvordan går det med dere? Og var så positiv. Og da du på en måte satt da. Lev i øyeblikket. Altså helt til å begynne med, så måtte jeg gå rundt og kjenne på alt. Altså det akkurat som hele verden har blitt helt annerledes. Du går og legger deg en dag, du tror at alt skal være det samme dagen etterpå, og det ikke det. Emma var en veldig sosial jente. Veldig mye ute og hadde det gøy med venninner. Veldig snill. Godt hjerte. Nydelig jente. Veldig nydelig jente. Ja. Glad i å gå på ski og stå på ski. Det var jo der ulykken skjedde, det var jo på ski. Så hun drev med noe som hun var veldig glad i å gjøre, sammen med sin beste venninne. Så det, ja. Sånn var det. Han var jo innforstått med at han skulle dø, og hadde tenkt så mye på at han hadde liksom godtatt det, på en måte. Mens jeg gjorde jo ikke det. Så jeg var på sykehuset, så måtte jo dem sykepleierne sa sånn: det greit hvis du sier til han at det greit å dø. Så det måtte jeg gjøre, da. Nå det greit. Og så da tødde den. Slapp den, liksom. Kommer det av og til en melding fra hennes venninner. Går det bra? Tenker på deg? Du ikke alene. Og det synes jeg, altså Emma var jo 12 år når det skjedde. Når du får en sånn melding fra en 12-åring, så kjenner du deg godt. Altså når du får melding med at du ikke alene fra en 12-åring, så gjør det noe med deg på en måte. Og jeg kjenner det gjør noe med meg nå. For det er sånn god ting å høre at barn på en måte tenker sånn også. At de forstår hvordan du har det, og at de vil være der sammen med deg. Ja, stopper opp og spør hvordan går det.
alt dette her. Det er kjempefint. Jeg har jo opplevd at folk har snudd og gått over på andre siden av gata og gått inn for å slippe å snakke med meg. Ja, det er jo ikke ond vilje som gjør at folk unngår deg, og unngår de situasjonene. Jeg synes det er kjempevanskelig selv når jeg møter noen som har opplevd en livskrise på en eller annen måte. Noen vil ha en klem. Noen vil helst ikke bli tatt på i det hele tatt. Og det er jo fordi at man ønsker jo ikke gjøre noe verre for noen som har det fælt allerede. Mange sa at jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men bare det at de turte å si det, det synes jeg faktisk var ganske stort. Det satte pris på at de tok kontakt. At de klappet meg litt kleint på skulderen, eller pratet om noe helt irrasjonelt, men de ga tydelig uttrykk for at de visste at Carlos var død, og at de følte med meg. Så gjorde de det på sin måte. Ofte har man jo veldig lyst til å fortelle fine ting om den som ikke er der lenger, så spør. Hva pleide dere å gjøre sammen? Bare gi en åpning for å fortelle om den avdøde, tror jeg er veldig fint. Man har kanskje ikke lyst på folk med en gang, men allikevel så er det noe med folk, å ha folk rundt seg som bryr seg. Det er noe godt også å bare slippe seg tilbake og la folk ha omsorg for en, fordi at det å ha mennesker rundt seg er jo, oppi all død så er det også fint med litt liv da. Jeg husker at noen ting som gjorde meg glad, eller som gjorde dagene mine lettere, det kan for eksempel være naboen som bakte boller til meg en dag, og hang de på døren i en pose og skrev varme rundstykker til frokost, og så et hjerte. Det varmer veldig mye. Det er mye sterke bilder av mennesker som trådte frem da, fra skyggen, med å bidra i det å være... Noen som ble enda nærere venner da enn det de var før. Ja, veldig. På en måte ble syk og visste hvor dette skulle ende og sånne ting, og da tørre å stå i det samme oss hele veien. Ja, vi ser jo tydeligere i dag at vi var en traumatisert familie, som er traumatisert en dag i dag. Men samtidig så klarer vi oss fint, for vi har så godt nettverk rundt oss, med de som på en måte fortsatt gjør at vi er en velfungerende familie. Det var en venninne som kom på en sånn idé, jeg vet ikke hvor hun har det fra, men hun er jo ganske smart, så hun har sikkert funnet på det selv, at hun skulle ringe meg til sånn faste tider, sånn, du Anna, jeg ringer sånn tirsdag og torsdag, og så hvis du ikke vil ta telefonen, så bare gjør du ikke det, men da vet du at jeg ringer på torsdagen igjen. Og det var litt sånn deilig, for da var jeg liksom i et sånt program. Det var noen som, jeg hadde også noen som snakket med meg fast, og som sjekket, og så hadde jeg jo alltid lyst til å ta telefonen, for jeg hadde jo lyst til å prate. Så det var sånn veldig godt triks. Helsesøsteren, jeg tenker at hun visste hvordan hun skulle være rundt mennesker som har det vondt og vanskelig. Jeg har vært veldig takknemlig for den rødhåra nordlendingen som kom på døra og gråt sammen med oss. For meg var det godt at hun så Ester, og at hun turte å sette ord på det Ester, min datter, hadde vært igjennom. Jeg hadde jo en unge til, eller jeg har jo en sønn til. Stig han en tvillingbror, som selvfølgelig gjør livet verdt å leve. Og jeg måtte holde meg på føttene også for han. Jeg følte at nå må du gjøre noe. Jeg hadde ikke lyst til å jeg tenkte jeg har ikke lyst til å leve livet og bare være lei og ha det vondt. Jeg trenger også å være glad. På et eller annet slags vis så blir man litt vant
Men jeg må si at jeg alltid kommer til å felle en liten tåre hvis jeg ser små gutter i film med krøllete hår som det går vondt. Da feller jeg en tåre. Du har jo sånn følelsen av at du er utenpå deg selv. Men så kommer vi frem til en av disse her store engvollene som er på Maugen, og så begynte sønnen min å løpe rundt og leke fly. Og så hang datteren min seg på ett og et halvt år da, med på den leken. Og så sprang de rundt og var sånn som barn var, bare glad på en måte. Og så plutselig så ble faren min med på leken. Og det er noe med en stor 2 meter lang mann som blir med å leke fly, og som også på en måte bare er i øyeblikket, og det tror jeg var første gangen hvor latteren deres trengte litt sånn inn til meg da. Ja, i fjor på denne tiden her så meldte jeg meg som frivillig til Finnmarksløpet. Komme seg til et nytt sted. Ingen visste hva som hadde skjedd meg. Det var veldig godt. Du møtte folk som på en måte smilte til deg, tok deg for det du var, den du var. Og ingen visste det. Det merket jeg plutselig. Jeg hadde ikke tenkt på det i det hele tatt, men plutselig så kjente jeg at det var en god ting. Og jeg kjente underveis at jeg har det bra, jeg smiler, jeg er ute, det er hyggelige mennesker rundt meg, det er hunder og det er friluftsliv. Dette har jeg lyst til å gjøre mer av, tenkte jeg da. Ja, altså det som ga oss energi, og som liksom følte at vi fikk positive følelser av igjen, det var jo ting som vi hadde gjort før, men som vi ikke hadde gjort på veldig lenge. Jeg spilte litt gitar og hørte en del musikk, og kona mi, hun fant jo energi i å drive med scrapbooking og lage sånne minnealbum. Og det kunne vi gjøre i samme rommet, sånn at vi var sammen, men gjorde forskjellige ting, og det føltes egentlig veldig greit. Det å være frivillig i fjor, det førte til at jeg bestemte meg for at nå skal jeg prøve hundekjøring selv. Jeg har lyst til å være med på Finnmarksløpet som deltaker. I begynnelsen av mars så kjørte jeg 570 kilometer med mitt eget hundespann på Finnmarksløpet, og det var utrolig stort for meg. Det var på en måte en drøm, rett og slett. Nordlys og stjerneklart, og jeg hadde lange samtaler med Emma, fortalte hvordan ting var og hva jeg gjorde, og dette hadde vært drømmen min, og hun var virkelig med meg hele veien. Jeg følte meg nesten litt sånn rar av og til, for jeg tenker, jeg snakker til stjernene, jeg snakker bare ut i ingenting, og jeg tenker at Emma hører meg, at hun er her, og jeg ser på stjernene og tenker, kanskje det er det du som er der? Sånn gjorde jeg veldig mye, og det er godt å si det, og det var godt å gjøre det, og det var godt å være så nærme henne igjen, på en måte, etter alt som har vært nå. Jeg tror jo at den største endringen, i hvert fall i mitt liv, er at jeg har brukt store deler av livet mitt til å bekymre meg. Og til å tenke på alt som kunne gå galt. Men når det verste har skjedd, så er det egentlig ikke så mye mer å være redd for å være bekymret for. Og man endrer helt fokus på hva som er viktig og hva som betyr noe. Og det tror jeg har vært med på å ha gjort livet mitt bedre. Det er jo sånn i dag også at jeg har fryktelig tunge dager. Det svinger på en måte som du klarer ikke å kontrollere det. Så noen dager er bare vonde og tunge. Men så kommer de dagene igjen hvor du kan smile, og du kan være glad, og du kan ha det fint i hverdagen. Og det er en rar følelse, men jeg får med meg mye mer av det folk viser i dag enn det de gjorde før. Så kanskje noe med det å være mer til stede.
Du får med deg mye mer av det som skjer rundt deg, på en måte. Og det er en god ting. Jeg sender han noen takknemligheter for at han lærte meg hva som betyr noe her i verden. Og hva man skal bruke tida på. Og ja. Jeg tror det er det jeg ønsker at du skal sitte igjen med, at det går an å få et godt liv.